Okay, jeg begynner. Er jeg en virkelig person? Ja. Er jeg mann? Nei. Er jeg en virkelig person? Nei. Faen. Er jeg en virkelig person? Når du ser dette klippet her, så kan det kanskje virke som at Jan Gunnar kommer til å bli det morsomste, og kanskje Ine også. Og Marianne liksom på tredje plass, og at jeg er sist, men det egentlig jeg som kommer til å bli morsomst i denne komedien. Kan jeg på en eller annen måte sies å være i underholdningsbransjen? Ja. Nei, var det for tull? Selvfølgelig ikke. Hun sa på en eller annen måte. Torbjørn stjeler hele tiden mine replikker. Jeg har kanskje fire replikker i den scenen. Det liksom, nei. Ja, spør. Er jeg historisk? At Marianne var egentlig hva hun egentlig var. Bill Clinton? Ja, men hun kranglet seg til å bli Jesus. Ja, det litt... Ja. Unnskyld meg, men nå det jo helt tydelig at Sara jukser. Du har sluttet å anklage kjæresten min for jukse. Hvis ikke du er litt mistenkelig at vips, så finner hun ut at hun er historisk. Ja, jeg er der, ikke sant? Stjæler scenen. Var eller er jeg Guds enebarn og sønn? Ja, det to spørsmål, det. Var eller er? Nå må du bestemme deg. Er? Ja. Det soleklar juks. Ser det, hvis du ser på det klippet, så ser du at han er sliter helt igjen med teksten. Så det et problem. Ja, det var. Ja, gratulerer! Gratulerer! Vær stille, spør eller hvem du er, det din tur. Ja, det neste som klarer det er den moralske vinneren. Spør om noe, du. Og så er det, så er det noen som utlegger da. Så er det Torbjørn som ikke kan teksten. Igjen. Jesus, hva skal jeg roe deg ned nå? Så nå prøver jeg bare å forklare litt i spillereglene her. Det din tur. Ja, er jeg nå levende? Nei. Faen! Er jeg, altså jeg er fiktiv person? Ja. Gunnar har alltid likt Langbein bedre enn Donald. Han synes at Donald var for hissig. Ja, men det jo ikke min sale. Er jeg en Walt Disney-figur? Ok, dere, da er ikke jeg med lenger. Bastian, nå roer du deg ned, og så spiller du sånn som de andre gjør. Så ble vi jo nødt til å ta med Ine Jansen. Han kvinnekvote. Er jeg Donald Duck? Dessverre ikke. Jeg er altså en virkelig mann som ikke tjener penger i underholdningsbransjen, men som etter hva Ralf sier, så har jeg på en eller annen måte. Men jeg har såpass mye erfaring fra komedier, film, komedier, sitcom har jeg gjort masse av. For å si det på en annen måte da, har jeg rett når jeg antar at jeg hverken er Ralf, Bastian, Sara eller meg selv? Ja. Det er det som er litt hassle med Ine da, at hun hele tiden flyr etter oss og skal oppdra oss. Så du må si det sånn, du må si det sånn, ellers så blir det ikke morsomt. Og, bare... og jeg merker også at de setter pris på det. De triksene de får av meg, det merker jeg. Nei, Ine er jo, hun har jo vært i faget lenge da. Ja da, familie... skadet. Sånn setter jeg pris på. At folk, ja, viser meg at de er takknemlige da. Når jeg kommer med små... Det synes jeg er ordentlig. Er jeg Langbein? Ja, det er veldig bra! Au! Følger Bastian er jeg den moralske vinner. Ja. Han ligner litt på Alexander Skarsgård i True Blood. Jeg var jo så langt unna å få den rollen. Er jeg nålevende? Nei. Jo! Kommer an på hvordan man ser det. Ja, jeg har kledd meg opp ganske bra. Jeg har fått den største utrykningen i halsutrykningen. Jeg føler meg som svensk stekere. Tro meg, skatten min, du lever! Hvordan skal jeg klare dette her? Nå spør du videre da, du lever, så er det for en helst din tur. Hun er blød. Men det er alltid sånn at han liksom charmerer seg frem, og folk elsker Torbjørn. Ja, men du elsker deg, det er du som er gøy da. Ja, men altså, du er liksom sånn proffgøy, du er liksom bra gøy. Ja, du er bare gøy, du. Ja. Ja. Stemmer at navnet mitt har blitt nevnt ofte her i kveld? Ja. Har det blitt sagt om meg at jeg ligger i kisten der? Ja. Er jeg koffert? Nei. Blandingen av blod og moro. Det har jeg aldri sett så bra før, noen gang. Det er helt sant. Det er en bra mix.